Ja, velkommen tilbake til siste runde av Swissen i denne Miss Trigger Gaming Open 4. Dette er runde 6, før en cut-up til topp 8. Og det er 42 spillere her i dag, så Emil Moxheim kan gå inn på 4-1-1. Det er ikke garantert, men det er, ja, jeg vil si det er ganske sikkert. Mens Tilo vil garantert gå inn hvis han vinner. Så dette er en, i hvert fall en win-win for Tilo, og mest sannsynlig for Emil, vil jeg si. Jeg har ikke tatt så nøye blikk på standard, nei, på standard, siden på standings, så skal vi se, foreløpig så er det, ja, jeg skal ikke prøve å regne på det, la oss fokusere på matchen i stedet. Emil Moxheim, som vi så i runde 1 i dag, spiller en ganske morsom liste. Det er en Bring to Lights liste, som også spiller 4 Glittering Wish, så den har et wishboard med 15 one-offs som den kan hente ut. Og også en Gifts and Given pakke, spiller 4 gifts med en Burl Rite, så kan da hente en fatty. Mens Tilo spiller en tradisjonell Naya Burn liste. Ser han starte med en Goblin Guide her, har en Bolt, en Boros Charm på hånd og litt annet snacks. Så første runde i dag så vi Emil mot rødgrønne Goblins, og de gamene var ferdig veldig fort, fordi Emil ikke greide å trekke seg inn i noe som svarte på presset fra motstander, og greide altså ikke stabilisere. Så vi ser om han greier det mot Tilo. Han har en del fint han kan hente opp. Han kan blant annet hente Kitchen Finks fra sideboard med en Glittering Wish. Hvis Tilo får veldig mange dyr, så kan han hente en Fire Spout for å stabilisere. Han har, ja, som vi ser, han har Karyatid til å blokke, og også rampe, som gjør at han treffer manaen sin raskere. Og når han treffer Gifts and Given, kan han hente opp, Eldritch Norn, han kan hente opp Baneslayer Angel, Thraggy Tusk, en del kort som stabiliserer boarden, og som kan kjøpe han en del tid. Han spiller også en Lingering Souls mainboard, som kan jumplocke en del. Så han har en del svar på press her, men det er spørsmålet er om han trekker dem i tide. Ser at Tilo passet med to mann oppe, så kommer det nok ikke så mange flere dyr, men det betyr samtidig at det er mer burn da. Goblin Guide ser veldig trist ut når han slår inn i en Karyatid. Ser at han gjorde faktisk det. Spørs om Emil blokket eller ikke. Ser ut som Emil ikke blokket, var kanskje litt redd for... Ja, Sylvan har jo Hexproof. Jeg er ikke helt sikker på hva som har skjedd her. Han har fetchet en gang, kanskje sjokket seg selv. Og der kommer en Charm. Ser vi at Emil går ned til 11. Dette kan være et veldig rask game, vi får se hva som skjer. Vi ser han har en Atarkas Command, en Bolt, et land på hånd. Legger landet. Så i hvert fall en Bolt og en Atarkas Command. Emil fetcher, går ned til 10. Hjelper jo heller ikke at Emil spiller en veldig dyr manabase her, fordi han trenger fargene til Bring to Light. Når jeg ser over lista til Emil, så er det er 4 basics, og drøssevis med fetches og shocks. Enten så tar han et tempo hit, eller så tar han litt skade fra den manabasen sin, og det er jo ikke akkurat noe du har lyst til å gjøre mot Burn. Nå er han på 10 etter den fetchingen. Trigger fra guide, får et land, og blokker med Karyatid. Nå ser vi en Atarkas Command, 3 skade pluss pump på guide. Emil svarer med 4 mana, en Gifts and Given. Skal vi se hva han henter opp, om han henter opp enten en lifelinker, eller kanskje en Eldritch Norn. For å drepe guide. Eller kanskje en Iona, han spiller også en Iona, kan si rød. Da har ikke Tilo så mye han kan gjøre, fordi alt han har i dekket sitt er vel rødt. Ja, så det er ganske bra. Men siden Karyatid dør her, nå husker jeg aldri om Burl er 4 mana på flashbacken, eller det skal jeg faktisk søke opp en gang, for det er veldig relevant her. Burl Rites er flashback 4, så hvis han har et land, det har han, så kan han flashbacke Burl Rites, få Iona inn i spill. Og det holder vel, skulle jeg tro. Ser ikke hvordan Tilo kan komme tilbake fra det. Da kan han ikke kaste noen røde spils. Ha en mann oppe, kan ikke gjøre 7 skade på en mann.
Og da ser det ut som dette er Emils The Game. For en fantastisk interessant liste han spiller. Kan gifts er en kraftig kombo, og har samtidig Wish og Bring to Light. Jeg har ikke sett så mye på Emil i dag, så han dør veldig raskt i Goblins uten å få gjort noe spesielt. Så det, dette er jo rett og slett giftspakka som vinner han gamet her. Så spørsmålet er om denne Bring to Light og Glittering Wish i tillegg egentlig er nødvendige. Bring to Light er jo litt nice, fordi på 5 mana så kan han spille en gifts, og på, han kan også da spille, han kan spille både gifts og en burial rite, så han kan finne de delene han kommer til. Han snakket med han tidligere i dag, og nevnte at en motspiller spilte klikk på han, og sendte en burial rite til bunnen av dekket, men det hadde ikke så mye å si når resten av hånda hans var Bring to Light og Gifts Ungiven, for da kan han hente opp de igjen. Kommer den Birds? Passer tur tilbake, men nå ser jeg ikke helt hva Tilo kan spille. Han har absolutt ingen kort i dekket sitt, annet enn land, som ikke er rød. Så her antar jeg at han bare spiller ut for å se mest mulig av dekket til Emilia, og der var konsiden. Så da skal det bli sideboarding. Fra Tilo så har han en Deflecting Bomb, en Skullcrack, Spellskite, Firewalkers, Helix, Revelry, Path to Exile, Rending Volley og Searing Blaze. Så jeg antar i hvert fall at han henter inn en Path to Exile her. Den svarer jo blant annet Iona. Om han henter inn så mye mer enn det, det vet jeg ikke helt. Der ser vi at han har hentet en path. Jeg tror ikke han henter inn noe annet. Mens disse spillerne shuffler, så skal jeg prøve å slå opp standings. Skal vi se, dette er standings fra forrige runde. Så vi skal legge til en ny standings her. Da tror jeg det er denne. Skal vi se. Bare slenger den over den forrige. Kan vi da fjerne den forrige for så vidt? Ja, ikke så farlig. Ok. Så etter 5 runder så var det sånn standing så ut. Petter og Roy Arne, Alexander og, ja, Petter, Roy Arne og Alexander på 13 poeng. Petter og Alexander møtte hverandre og drawet inn i topp 8. Roy Arne møtte Marius. Ikke sikker på om de spilte eller drawet. Det kan være at Marius følte han trengte å spille der. Og så er det da Stian og Erlend Kirkebø valgte å drawe. Han går opp til 13 poeng. Mens Tilo og Emil spiller. Så nå blir det jo litt interessant å se hva som skjer. Hvis Emil vinner her, så går han opp til 13. Og da er det i så fall 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7 på 13 poeng. Avhengig av om Roy Arne og Marius valgte å draw eller spille. Så det blir spennende å se akkurat hvem som kommer inn her. Men hvis da hvis Emil vinner, så er Tilo på 12. Sånn at en av disse på 9 poeng kan snike inn på. Mest sannsynlig Paul. Eller i hvert fall den med best breakers der. Men det er vanskelig å si. Vi får bare se altså hvordan det utarter seg. Og nå er de klare til å begynne igjen. Runde 2. Tilo begynner. Emil vant første. Vi får se om han greier å treffe komboen sin igjen med gifts. Gifts for Iona er en bra måte dekk som spiller bare rød spels. Men han har da hentet inn en path, men han må selvfølgelig trekke den. Tilo har jo ingen card draw, ingen card selection. Og dekk til Emil har såpass mange forskjellige muligheter å vinne på, at han kan ikke akkurat sideboardet til han treffer path heller. Vi får se om det holder. Ser ut som en rimelig bra starthånd for Tilo. Tre land er kanskje litt mer enn man har lyst til å se som burn, men det er en Swiss Spear, det er en Bolt, det er en Charm. Mye press. Ser en Kiki på topp fra Emil. Det er et ganske
crazy deck han spiller, som har veldig mange one-offs, så det mye morsomt man kan se på Goblin Guide triggersene her. Kommer første land fra Emil. Emil har giftspakka. Han har gifts på hånd. Det er jo alt han trengte forrige game. Men spørsmålet er om det så, jeg synes ikke jeg så en card til der, så det kan være at han har litt vanskeligere for å overleve til da og eventuelt ramp inn i det. Til å spilte en guide, så følger nok opp med en Swiftspear on Bolt nå, skulle jeg tro. Og så en Borostrarm neste runde. Begynner å bli ganske mye skade allerede. Og som nevnt så må nok Emil ta litt skade fra manabasen sin. Han spiller veldig mange fetches, mange shocks. Så jeg tror dette gamet er nok over ganske snart. Det er en Sultai Charm på hånden til Emil. En Eternal Witness gjør ikke så mye når han ikke har noe i grava. Og det virker som det er lite interaction her. En Sultai Charm kan jo drepe dyr. Destroy target monocolored creature. Det er nok vært litt her. Men han har ikke råd til å betale den før neste runde. Han går ned til 7, tar 4 til, går ned til 3. Og det begynner å se veldig mørkt ut for Emil her. Og der kommer det kanskje til og med en bolt. Så der er game 2 ferdig allerede, ser du til. Det gikk fort. Så disse to gutta spiller raskt. To games ferdig allerede. Nei, ok, det var faktisk ikke en bolt, men tok jeg feil. Jeg så ikke at han hadde en Grim Lava-vase, så det er en Grim på siden til Tilo, og hånda til Emil gjør ingenting. Kan potensielt kaste en Sultai Charm, men jeg tror til og med han må sjokke seg selv, eller eventuelt fetche og gå ned til to der, så han er død til alt, egentlig, fra Tilo. Så det var game 2. Så kommer vi snart tilbake med game 3 for å se hvem av dem som vinner den gangen. Det er, jeg vil nok si at dette er i favør til Tilo. Emil greide jo å kombo i første tur, men hadde allerede gått ned til 3. Og det var, da hadde han til og med truffet en ganske bra hånd. Tror for å vinne dette så må Emil treffe, han må enten få en Sylvan Caryatid, veldig bra blokker og ramper. Eller et annet kort som stopper Tilo litt i hvert fall. En Lingering Souls for litt jump-locking kanskje. Eller Kitchen Finks hadde jo vært veldig bra å treffe. Jeg tror ikke han henter den inn fra sideboardet, men han har jo 4 Glittering Wish, så han kan spille tur 2 Glittering Wish, tur 3 Kitchen Finks. Så vi ser da om Emil greier å kaste en til Iona for seieren. Jeg kommer til å forsvinne litt til de er ferdige å sjøfle. Så straks tilbake. Yes, og da er starthendene klare. Vi ser Emil skal begynne. Han velger å keepe, begge velger å keepe. Han har en path på hånd. En bring to light. To pather ser det ut til. Det er jo ganske bra interaksjon hvis Tilo spiller noe dyr her. Så begynte Tilo med en Rift Bolt. Som oftest så ser man jo dyr fra tur 1 hvis de har det, Goblin Guide eller Monastery, men det kan godt være at han også spiller en Eidolon her på tur 2. Emil har Sylvan Caryatid, han har også en Bring to Life på hånd, så han kan caste en Gifts på tur 5, eller tur 4, så hvordan har 5 han her, mener jeg. Vi ser, skal vi se,
Jeg ser ikke helt hva Tilo har, men det ser ut som han har en... Han hadde i hvert fall en bolt, og det så også ut som han hadde en shard volley. Og en lava spike. Så jeg tror Tilo kan være fornøyd med at han ikke hadde en guide her. Det er litt vanskelig å slå gjennom en karyatid med en guide uten å ta kaskamen. Emil har to paths, en baneslayer på hånd. Ser han ikke traff sitt tredje land, det må gjøre ganske vondt. Tror dette er en match hvor han helt klart trenger å treffe landroppene sine for å gjøre noe før han bare dør til børn her. Han har lyst til å treffe enten Baneslayeren eller Bring to Lighten sin. Foreløpig så skjer det lite. Han har Path to Exile som han kan bruke på seg selv til å rampe, men da må han først skaffe seg noe dyr å bruke den på, og bruke en Path to Exile på Karya-tiden sin. Det er en dårlig deal, for da bytter du en mana for en mana. Her kommer det en bolt til fra Tilo. Kommer det en Boros Charm, ja. Og Tilo har nå tre mana, så han kan bruke både en Boros Charm og for eksempel denne shardvollen sin. Og hvis Emil ikke trekker seg inn i noe som gjerne har litt liv snart, så tror jeg dette gamet er over. Det skal sies at Emil her kan for eksempel trekke en Glittering Wish for å hente en Kitchen Finx eller noe lignende. Men han må helt klart toppdekke noe her for å ha en sjans. Han har allerede to hvite skiller, så han kan kaste Baneslayer hvis han trekker et land. Spørsmålet er om det ikke allerede er litt for sent. Går ned til 6 nå, dør til 2 burnspells til. Og vi vet Tilo har i hvert fall en på hånd, jeg greier ikke helt å se han av resten. Han har nå to land, en shard volley og et kort jeg ikke greier å se hver. Så Emil er ikke død 100% enda, men det er ikke langt unna. Der kom Glittering Vision. Så ikke at Emil greide å trekke den, så det lover jo veldig bra for Emil. Han kan da gjøre det samme som han gjorde rundt igjen. Iona og Unbrawl Rites er veldig bra. Denne gangen så er ikke Tilo helt 100% død, fordi han har antagelig sided in Path to Exile, men det er som sagt en one-off, og jeg kan ikke se at han har den på hånd. Så det lover dårlig. Emil trenger ikke å fetche eller sjokke for å caste Unbrawl Rites nå, fordi Sylvan Caryatid produserer svart. Nå tenker jeg vel feil uansett, fordi flashback-kosten er fortsatt hvit, men så han får flashbacket denne. La ikke merke til at Emil trakk Wish der, nei, Gifts and Given, og det var jo helt klart bra for han. Ser ut som de har vunnet han gamet her. Tilo må topptekke en path. Og får så en path, og da kan han bende ut Emil antagelig etter han har pathet. Og her kommer Emil med en Glittering Wish. Skal vi se hva han henter opp fra dette wishboardet sitt. Der er det 15 one-offs. Det er ganske interessant. Kitchen Finx er et bra target her. General Liv stabiliserer litt. Gjør at han ikke dør umiddelbart til en Path plus Burn. Det er det han velger å gå for, ja. Har ikke mana til å kaste den helt nå enda hvis han ikke legger et land. Kan være at han vurderer det. Nei, han har ikke trukket femtelandet sitt. Det er litt vanskelig å se hendene deres. Og der kommer det en Kitchen Finx. Gainer han 3 liv. Gainer han 2 liv, så han går til 3, mente jeg å si. Ser som han legger et tapp av land, slår for 7. Og nå begynner Tilo å få veldig dårlig tid, fordi han er på 7. Så hvis det ikke er en path, og det er det ikke, så går gamet altså til Emil.
Dette jeg må si, litt overrasket. Så ikke helt Emil dra den seieren ut der, men Gifts er som sagt et knallbra kort. Denne Gifts-pakka er jo et dekk som tradisjonelt blir spilt i kontrolldekks, men her i et mye mer kombo-orientert dekk. Og med det så går seieren til Emil, som da er på 4-1 igjen. Og vi får se, det blir spennende å se om han går inn i topp 8. Nå er det sånn at jeg må løpe, men coverage av topp 8 kommer så snart det er klart. Og da får vi inn to av de andre Miss Trigger Gaming-gutta inn i boothen her, og som skal dekke hele topp 8 for dere. Så det blir veldig bra, så stay tuned, så kommer nok Torgeir eller Gjøran eller Lars Petter eller Marius for å dekke topp 8, og det blir veldig spennende. Som jeg nevnt tidligere på stream i dag, så er det veldig variert metagame, så det ser faktisk ut til at topp 8 blir 7 eller 8 forskjellige arketyper, og i hvert fall noen veldig spesielle decks. Det ser ut som det kanskje blir en Goblins i topp 8, Bring to Light-dekket dukker kanskje inn, og ja, det er mye stilige decks som kan gå inn i topp 8 der, inkludert for eksempel en Bogles, som jeg synes er stilig, men som kanskje ikke så mange liker så godt, har jeg fått inntrykk av. Men med det så takker jeg for meg. Det har vært hyggelig å caste Swissen for dere. Håper dere har syntes castingen var sånn grei. Og så kommer topp 8-castingen. Da er det med et par med castere, så den kvaliteten på den stiger nok brått nå inn i topp 8. Yes, ha det bra!